Ok, folkens, her kommer to rapper i et smekk. Her kommer bitching med en annen rytme til, og... Pluss en rap som heter Crosscut. Vet du, det er ikke jeg som har skrevet den, det er andre som skrev den. Jeg bare låner del av rappen. Jeg skal rappe del av første verset på Crosscut. Bare at jeg skal ikke rappe hele første verset, bare del av det. Og den del av første verset på Crosscut som jeg skal rappe assosierer med... Ja, en kjip situasjon med jenter som har oppstått. Ja, altså... Ja, det er jenter jeg er sint på. Men jeg sier ikke noe... Jeg vil ikke si hvorfor jeg er sint på, men... Jeg orker ikke å si, men i hvert fall... Altså, så gjør det med ja... Med at jeg er sint på de jenter for tiden. Ja. Hei, slemme jente, nå skal du høre, du er dum i hodet. Ut av kjøret, jeg liker deg ikke for jeg hater deg. Og det er fordi at du såret meg. Og jente, du er en ond heks. Men gutter, noen sinne med deg har sex. Du har slik truse, din jævla kuse. Kom deg nå til horehuset. Håper du besanget annen største bok du bruser. Du vet utmerket godt hva du sa til meg. Og det ondskapsfulle du sa til meg. Ja, det gjør meg så trist og lei. Bli faen, så lei meg. For meg har du ikke noe empati. Dette må jeg bare til deg si. Så jeg slipper mine sinte følelser fri. Så min psykisk smerte kanskje blir forbi. For meg har jeg nå mye raseri. Jeg er så jævlig lei av at jeg alltid skal bli skuffet, så jeg håper du forstår når jeg ser den her på lufta. Jeg har så mye aggresjoner, har så mye sinne. Jeg kan ikke bare sitte med den jævla skitten inne. Du liker bare strekken, men jeg kan bare stikke og mekke. Jeg skal lage liv og røre, skal jeg i hvert fall ta og prøve. Nå skal du tilstå og forklare det du gjorde, du. Du har såret meg nok for denne gangen, jævla hore. Skal du bare få lov å såre meg, for jeg er kommet over deg. Nå er du ute av livet mitt, og sånn skal jeg kjøpe skitt. Kanskje er du lei av å bli såret av jenter. Unnskyld for deg, er noe jeg krever og forventer. Kom igjen, jente, og gjør som jeg sier. Så blir jeg dumme stukket av en sverm med bier. Jente, du fikk meg nesten til å begynne å gråte. Gutter burde jenter si ting med måte. Fra deg har jeg nå blitt sønderknust. Jeg er også ganske forbanna. Vil at du skal ta meg i handa. Du må gjerne gjøre det på stranda. Vil at du skal ta meg i handa. Og be meg om unnskyldning. Gjør det fortjener du en gull ring som belønning. Jeg er så jævlig lei om at jeg alltid skal bli skuffet, så jeg håper du forstår når jeg ser den her på lufta. Jeg har så mye aggresjoner, jeg har så mye sinne. Jeg kan ikke bare sitte med den jævla skitten inne. Men du liker før jeg sprekker, men jeg kan jo bare stikke og mekke. Jeg skal lage liv og røre, skal jeg i hvert fall ta og prøve. Nå skal du tilstå og forklare det du gjorde. Du har såret meg nok, for denne gang jævla hore. Du skal aldri få lov å såre meg, for jeg er kommet over deg. Du er ute og lever mitt og sånn, så er det ikke hva skjedd.
Jeg glemte å si at den crosscut-rappen, det er det som er rappet på nordlandsdialekt, altså på mediedialekt. Jeg er ikke helt på mediedialekt, men det er som rappet på... Eller det var finnmarksdialekt, det er som rappet på finnmarksdialekt, altså det er rappet æ. Og så videre, det er crosscut. Det er den crosscut-rappen. Yes.